Fantastisk, for du husker Benjamin. Ja! Jeg vil ikke håpe det er sånn veldig komplisert bord, det er bare noen planker. Ja, nei, jeg har bare et bord, jeg. Ja, et bord, ja. Og et partytelt. Ja. Jeg er veldig flink, jeg skriver, Lys. Jeg er kjempeflink. Ja. Sånn, nå går vi. Ja! Cool! Bra, Mia! Flink! Ja, dere er flinke, altså. Ja, dere er flinke. Sånn, ja. Skal vi...